filmen, du? Ja. Åja, hallo. Velkommen hit. Jeg heter Tom Einar Karlsen, tredje kandidat for Troms Arbeiderparti. Jeg er Harstadgutt og har jobbet som rørlege, og de siste årene så har jeg jobbet som organisasjonsarbeider i Fellesforbundet. Vi har et nært forhold til sjøen, eller til havet, som vi sier. Jeg vet ikke hvorfor jeg ble så formell med det. Det var antagelig for at jeg snakket med Sødik. Det er fortsatt fem om dagen som er råd, eller? Men for meg er det ananasbrus, og det er... Det begynner liksom å gå kjæresten min litt på nervene. Jeg heter Åse Kristin Askbakke, og jeg er andre kandidat for Arbeiderpartiet til Stortinget nå til høsten. Når jeg nå skal på Stortinget, så vil jeg egentlig ha en forsikring på at det er Oscar Sylt i alle butikker. For hvis det ikke er så mye driver å importere ned herfra, det blir litt tung bagasje etter hvert. Fol gale. Men jeg vil ikke, altså det er, hvis det er noe jeg... skikkelig dårlig på i livet, så er det faktisk å kaste i gang en kamp. Så da, det har jeg faktisk gjort i mitt liv da, og liksom bare... Oi! Det er Jon Ivar Nygaard, og jeg er da første kandidat for Arbeiderpartiet til stortingsvalget her i Østfold. Jeg er ikke noe eliteseriemateriale, for å si det forsiktig. Ballspill har ikke vært min greie. Men i distriktet her så var det jo litt vanskelig å vokse opp når du var den ene som ikke kunne spille fotball, liksom. Så prøvde jeg jo. Jeg heter Kamsi, jeg er varaordfører. Nei, men inn i helvete, tusen takk, hva heter du? Saha. Saha, veldig hyggelig, jeg heter Kamsi. Jeg er fra Groruddalen i Oslo. Nå føler jeg meg boss. Jeg likte at dere var på vei til å boke. Jeg hører at jeg gjør det samme. Veldig hyggelig. Nå er det nesten sommer. Og siden det ikke finnes noe arbeidsmiljølov for politikere, så mener jeg at jeg fortjener is hver gang jeg jobber overtid. Kostavei kar. Smartphoneen står foran pumpa. Jeg heter Per Vidar Kjølmoen. Jeg elsker lyden av en god bensin V6-er. Dette er min Alfa Romeo 159. Dette blir den offisielle valgkampbilen vår. Det er vakta. Hei, jeg står på Løvebakken. Døra er last. Er det... Ja, stopp ned. Jeg heter Maria. Jeg er førstekandidaten til Vestfold. Og jeg er... Hvor gammel er jeg? Hvilket årstall er det? 2001. Jeg er 41. Jeg hadde så lyst til å si 34. Og det bare kom til å tenke at det er så flaut, for jeg tenker sånn... Gjør jeg noe gøy? Har jeg et liv? Det er pandemi. Ingen gjør gøye ting. Jeg har ikke noe liv. Guilty pleasure. Jeg har ikke noe guilty pleasure. Jeg har ikke tatt en øl, liksom. Hva guilty pleasure betyr? Jeg har ikke noe sånn der forhold heller, for det er liksom noe man skal skjemmes av. Og så er jeg nok oppvokst med at man har ikke så mye å skjemmes over. Nils Ole Fossheim. Velkommen inn! Omtrent født og oppvoksen i Målselva. Jeg bor i hvert fall i distriktet i Ingemannsland. Her kan jeg kunne gå ut og kauke mot fjellene uten at naboen klager på roping og skriking. Det kommer så mye folk. Ja, de er farlige. Jeg har badet naken hele livet mitt. Det kommer til å fortsette med uansett hvor det er. Det er Gullbjørn, og om sommeren så bader han. Jeg heter Elise Bjørnbekk-Vågen, og jeg er stortingskandidat for Østfold Arbeiderparti fra Sarpsborg, og står på andre plass på lista. Masut, født i Teheran, vokst opp i Skotselva, nå drammenser, 38 år, gift med Sally, pappa til Sam som er 8 år, utdannet radiograf. Trolig Telemarks første mannlige mammograf. De er ikke så ulike oss folk. Nei, de er ikke så ulike. De er bare mye større og sterkere. Stein Erik Lauvås, tredje kandidat for Østfold Arbeiderparti. Det er jo helt eget når dette maskineriet her setter i gang med firehjulstrekk. Du kjenner at du drar av hodet. Det går egentlig ikke an å forklare på en ordentlig måte. Det må ganske enkelt oppleves. Det må på en måte holde på med hest, det å kunne være litt i stallen og sånt, det er balsam for sjelen, er ikke det de sier? Han er enig. Han har veldig liksom klare mål om alt som skal gjøres hver dag, men det skjer ikke alt. Jeg heter Cecilie Therese Myrseth, og jeg er første kandidat for Troms Arbeiderparti. Jeg vokste opp i en liten kommune som heter Lavangen. Nå begynner jeg på nytt. Jeg er liksom med mora mi. Vi kysser mye som en barn som middag. Her er bildet av besteforeldrene mine i marka. Mor og far. Han far var altså ordfører, så han har lavet en kommunekaps. Kult. Det er veldig godt at han spiller liksom som en rev.
jo liksom viktig å ha liksom håp. Så det her er en julestjerne, den skal henge oppe til alt blir bra. Ha det!